I dag skal du få se en litt sjelden kniv på brukmarkedet. Selvfølgelig snakker vi om Spyderco. The Gail Bradley Folder. Slik ser den ut. Aldri vært bært. Aldri skjært, men helt ny. Her har du karbonfiber over G10. Det finnes en link der Gail Bradley forteller litt om denne kniven og hvorfor han lagde den. Jeg anbefaler at du ser litt på den også. Linerlock, kraftig linerlock. Låser perfekt. CPM M4. Den ser aldri brukt. Der har du logoen til Gail Bradley. Lagd i Taiwan på Taichung-fabrikken. Spyderco CPM M4. Historien bak CPM M4 er egentlig ganske morsom. For Gail Bradley, han konkurrerte i kuttekonkurranser. Og de fleste kuttekonkurransene han vant var med CPM M4. Så det er en ganske habil kniv dette her også. For å si det slik. Ikke salg. Hvis den skal bytte eier, er det kun snakk om bytte. Tilsvarende prisklasse eller høyere. Ikke flere kniver mot én. Det er ikke lett å kvitte seg med en slik kniv. Så enten blir det et bytte, eller så blir denne værende i samlinga. Så enkelt er det. Så der har den. Helt ny, ubrukt Spyderco Gail Bradley. Ta kontakt enten i gruppa eller på PM hvis jeg er interessert. Vis meg også bildet av hva du har.